Yes, ma'am. Nei, der er du. Vi kan ikke sette den der sprøyte igjen, altså han blir bra igjen. Nei, Ah, det var Square Easter. Gjør det til. Gjør det til bare. Wow! Wow! Hva skjedde der? Hva skjedde? Det her er så mye enklere å fiske. Nobody getting hurt. Og det du sa var? Oi! Flytt inn oppen! Wow! Ser du det jeg ser? I can't believe you did it! Huh? Stop, what? No, you didn't! I'm going to get over there. Inn hos... Nei! Oi! Oi! Altså, vi delte seng, altså! Hæ? Ja, vi reiste så den. Gatt en egen seng. Jeg hopper hodet hans og sprekker naken. Han kommer og hjelper deg, vet du. Oi! Wow! Du bare stabba han! Kanskje det var den der badgen han som bare stafsa den badge på han. Nå er det frisk! Nei, du kan den ikke! Hva var det for noe?